Hei, nå skal jeg vise deg skjerminnspillingsfunksjonen i Microsoft PowerPoint. Da må du gå til skillekort Sett inn. Etter å ha trykket på skillekort Sett inn, så har du et valg her borte til høyre som heter skjerminnspilling. Men før du gjør det, bør du minimere PowerPoint, gjøre klar i bakgrunn det du ønsker å spille inn, om det er et program eller en internettside eller hva det er for noe. Det er helt opp til deg, men det må da ligge klart bak PowerPoint. Så åpner jeg PowerPoint slik at PowerPoint blir liggende i forkant. Så trykker jeg på knappen skjerminnspilling. Da kommer vi inn i et område, og hvis du ikke har valgt allerede, så trykker du på denne knappen velg område. Og da får du, muspillet blir et trådkors, og så drar du over det området på skjermen som du ønsker å spille inn på denne måten. Så ser man at lyd er litt grå. Det betyr at vi kommer til å få lyd på opptaket vårt. Så ser vi en spill inn peker, det vil si at muspila syns i innspillingen. Så hvis jeg trykker på den slik at spill inn peker også blir grå, så vil muspila syns på skjermen når jeg beveger den rundt under innspillingen. Hvis du ikke vil ha den med, så trykker du på den en gang til og sørger for at den er hvit. Da gjør vi oss klar for innspilling. Jeg går inn til den websiden jeg vil ha fremme, og går inn og trykker på spill inn. Vi får da nedtelling på skjermen, og så begynner opptaket. Hei, i denne filmen skal jeg fortelle litt om noe jeg synes er all right i IKT-MOOC, og det er modulen digitale notater. Denne modulen består spesielt av en ting som jeg har blitt veldig glad i, og det er Microsoft OneNote. Nå gikk jeg med muspillet opp til toppen av skjermen og trykket på pause etter 20 sekunders innspilling. For å få fram den menyen så er det altså å passere muspillet opp i toppen av skjermen. Og jeg sier meg fornøyd med dette her, så nå trykker jeg på stopp. Og da puttes dette skjermeopptaket, denne videoen, inn i PowerPoint. Jeg kan nå trykke på play for å se på den. Hei, i denne filmen skal jeg fortelle litt om noe jeg synes er all right i IKT-MOOC, og det er modulen digitale notater. Denne modulen består spesielt av en ting som jeg har blitt veldig glad i, og det er Microsoft OneNote. Hvis dere ser her nå, så kommer disse menyvalgene på toppen, de kommer inn i innspillingen min. Jeg kan gå inn i skillekortet vi får fram i det vi holder på med video, så får vi videoverktøy fram på toppen her. Nå står den på format. Jeg kan nå gå og velge avspilling. Og inne på avspilling, der har jeg et valg som heter beskjær video. Hvis jeg trykker på den, så kommer jeg inn i editeringsvinduet. Og hvis jeg nå drar det grønne punktet på slutten her innover, så ser jeg på toppen, og der er den borte. Nå må jeg passe på selvfølgelig at jeg ikke tar vekk noe som jeg snakker, men nå har jeg klippet vekk slutten av dette klippet, og det har gått fra 20 sekunder til 18,9 sekunder, og jeg sier OK, og da er den klippet vekk, denne slutten. Man kan også gjøre det hvis man vil på starten av dette her. Jeg pleier å like i PowerPoint å trykke her og spille av i fullskjerm, og så ta automatisk. Så i det vi kommer til dette lysbildet, så starter videoen av seg selv, og så spilles den av i fullt vindu. Det er hvis du vil bruke filmen inne i PowerPoint. Du har også en mulighet til å ta denne filmen nå ut av PowerPoint. Og det gjør du faktisk ganske enkelt med å ha muspila oppe på videovinduet i PowerPoint, høyreklikke, og velge lagre medier som. Da kommer du ut, og så må du velge et sted, for eksempel under mine videoer, og så må du gi dette her et navn. Jeg kaller den for Screencast, og så trykker jeg på lagre. Den blir lagret i filformatet MPEG-4, som er kanskje det mest anvendelige videoformatet. Og så trykker jeg på lagre, og da er denne filmen lagret utenfor PowerPoint.